Det kan vi gjøre med kjøp, det kan vi gjøre med hund. Dere er dårlig, ass. Dere er forferdelig dårlig til å catche her i rånpamene. Catch, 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 catch. Riktig god dag, alle som ønsker varmt hjertelig velkommen til en ny episode hvor vi fortsetter litt mer på den nye DLC-en i GTA 5 som heter da The Contract. Jeg har allerede kjøpt The Agency. Du får ta og så se min forrige video hvis du allerede ikke har gjort det. Men før du tar og hopper in-game så må vi ta og så selvfølgelig ta på oss våre blå lysbriller som gjør at vi ikke får vondt i hodet, for ikke tørre øyne, for ikke irriterte øyne, som rett og slett beskytter oss fra det blå lyset som da skjermer fra skjermen. Så det her er da selvfølgelig briller fra Okkult, og du finn link til brillene under i beskrivelsen. YouTube forteller meg også det at det er 60% av dere som ikke subscriber på kanalen min nå, så ta også subscribe med en gang. Like til videoen her hvis du ønsker mer, og kommenter i kommentarfeltet på hva du ønsker å se videre på kanalen. Så jeg må virkelig få si at det er fantastisk å våkne opp i det nye agency her også, hvor man liksom våkner opp i deres lite sovealkoven som vi har her nå, og får den digge utsikten av Los Santos her nå. Men selvfølgelig, vi har jo en liten fortsettelse som vi skal ta og så kjøre på med. Skal vi se, er det folk her egentlig? Ja, folk er på jobb. Folk er på jobb, fantastisk. Har jeg muligheten til å ta med meg egentlig noen snacks her? Ja, fantastisk. Take all, take all, take all. For jeg trenger dem også når jeg går i på skal du si, eventyr her nå. Skal vi se, vi kan ikke lage noen juice, kan vi det? Vi kan ikke gjøre noe mer spennende her, annet enn å ta med oss snacks. For det som er greia, det var det at Franklin ringte meg i sted, og han sa det at jeg bør komme meg til golfbanen, for der er han og spiller golf, han skal veldig gjerne til at jeg skal ta oss og være med. Og vet du, jeg er ikke vanskelig type jobb, så selvfølgelig, det skal vi ta oss gjøre. Så da tenker jeg at vi tar egentlig og snakker med han der kjommen vår som vi har her nå, og vi skal ta også exit via helikopter, og da skal jeg ta også bruk, ja, vi har en agency super lite, så vi kan egentlig ta også bruk helikopteret som da mitt agency har. Slipper jeg betale 200 kroner. Ikke at det er så mye, altså, det er jo ikke mye i det hele tatt, men altså, det får jeg gratis, så ja takk, altså, virkelig. Så da, vet du, da kjører vi på, da skal vi til FN, som selvfølgelig er Franklin, og han er da på golfbanen her nå. Det er det som er så greit, vet du, når du har det agency, når du har egen person helikopter, du er så rik at du kan bare ta et helikopter dit du vil, så vi gjør det seriøst alt til en drøm, ass. Da gjør det seriøst absolutt alt til en drøm. Det som er så fett med dere her, det som er så kult, at det er også at du faktisk har muligheten til å bestille egen sjåfør som kan kjøre dit. Men så, det er ikke noe artig her. Det er ikke noe artig. Jeg beklager, unnskyld. Altså, jeg har ikke helikopterlapp på gang. Jeg fikk bare det her. Du trenger ikke å springe. Ikke spring! Kom tilbake! Ok, la meg penger med sånn at jeg. Tusen takk. Så det her ser ut som mer eller mindre er et oppdrag, og det er ganske greit egentlig. Skal vi se, vi kjører på med blå, tenker jeg. Blå er stilen vi kjører på med, og selvfølgelig caps, ettersom at det er det som er da storfargen. Se der, ja. You made it. Selvfølgelig, hæ. Selvfølgelig, hvem tror jeg er, hæ. Ja, du så like tett ut som meg, så det går faktisk helt fint, Franklin. Det går faktisk helt fint. Altså, en ting den skal virkelig ha for denne nye delen, og den er faktisk lettest, den er faktisk morsom, og det synes jeg faktisk er veldig, veldig artig. Hva er greia her nå? Ja, det er selvfølgelig jeg som kjører, men hvorfor kjører jeg så sinnssykt fort det? Så jeg skal ta oss gjøre run the golfers car and intimidate them. Alright, ok, så da skal jeg bare ta oss og gjøre dem litt sur. Gjøre dem litt redd, egentlig. Kom her da. Kom hit. Og det er mulig til å putte noe turbo på, eller driten her, eller kjøre en seriøs så sakte. Og så kødd du. Jeg ble fintet, din jævla luring. Hva får du på nå? Og kom her. Perfekt. Perfekt. Nydelig. Hva er greia med at de kjører med golfbanen her på veiene? Kan ikke de ta oss og vise litt hensyn for andre? Og så kommer det bedre med en jævla potet. Altså, skje. Altså, har ikke du spill, du da, kjæring? Jeg har ikke du spill. Skal jeg seriøst putte et spill et runde her på? Svingt døret. Der har vi. Kom igjen nå. Franklin, vet du hva? Du er seriøst en elskverdig mann, men altså, i svarte, så jeg tror ikke jeg har hjelp. Jeg tror du må ha en pistol, ass. Altså, må du seriøst lære å kjøre det her for bange golfbiler, og seriøst, du er et marit på å kjøre biler, eller spiller her, Franklin. Nå skal jeg battere meg, og så kjører du, kjør til venstre, kjør til venstre. Der da. Å, perfekt, perfekt. Sånn, og nå skal jeg ta den. Nå skal jeg banke den opp her. Hvor i alle dager er det zombisk, og du tror du skal til Lykkeland, eller? Ja!
Hello there. Nå har vi det. Nå har vi den. Nå skal jeg banke den opp her. Hva? Altså, hvor tullig går det å bli? Hvor tullig går det å bli? Du stopper her og setter, og så legger deg ned akkurat her. Altså, seriøst, du kunne gjort så mye annet, kompis. Du kunne gjort så mye annet, men du velger å kjøre hit, og så legger du deg ned her. Du prøver ikke å gjemme deg, eller? Ja, smekk på rumpa. Smekk på rumpa. Kom igjen nå. Trekker jeg buksa, skal jeg smekke. Der da. Altså, jeg vet ikke om jeg synes det. Altså, jeg vet ikke om det er gærlig om jeg har flere av det, men det er bare morsomt. Jeg ser bare humor det her. Altså, please, forstå meg. Jeg ser bare humor det her. Så det er en tøff bil da. Det er det. Det skal jeg virkelig si. Jeg synes det er en tøff bil. Det er jo en Rolls Royce hvis jeg ikke tar helt fel på den bilen som er matringen da. Og det som er så digg med å ha energy rett i nærheten her, at det er faktisk bare... Det, vi trenger ikke å kjøre langt. Og det er så digg. Altså, hun har jo seriøst spist opp posen med weed, jo. Åh, kødde, choppa spist opp posen med weed. Han er høy som bare f***. Han ligger der på spåsene som en tulling, vet du. Herregud. Sjekk om jeg gjemmer, chopp. Sjekk om jeg gjemmer hun. Åh, en hund som nattopp har spist en pose med weed og høy som bare f***en er bæren ut. Skal vi se nå, vi må ta approachen fra herre siden her. Sweet, setter vi bare ned her nå. Og så kjører vi på egentlig. Kjører vi på å finne på hvordan vi kan ta oss og starte dette greiene her. For jeg tror det er en... tror jeg tar litt tid, tror jeg. Dope, så vi skal i alle fall ta oss og bryte oss inn på FIB Headquarters og få tak i... informasjon som kan føre oss til på hvor Dr. Dre sin stjålne telefon kan få være. Så vi tar bare og kjører på med det. Og FIB er jo FBI bare i Los Santos egentlig, så det er ganske heavy shit. Det er ganske seriøst, så det kommer til å bli veldig spennende. Dere er dårlig, ass. Dere er forferdelig dårlig til å catche her rundt om henne. Catch, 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 catch. Og så har vi FIB-bygningen på en eller annen... Hvor ligger den da? Jeg husker selvsagt på den ligger. Jeg tror det er de her svære bygningene her. Det her er møtt. Det her igjen. Woop. Nice. Den er batteren jeg har fått på oss teledøbedrakt da. Så da er vi i gang. Da prøver vi å komme oss inn i ruta her nå. Nordavind. Teddybjørn. Skal vi se der da. Sweet. Ganske så rart at det egentlig ikke er eneste person her da. Men det... Ja, ja. Skjønn der da. Hva er det dere hadde gjort det her før her? Skal vi se, jeg bruker explosives. Aha, sticky bomb. Skal vi se. Og... Sånn. Ja, du draff ikke døra da. Den traff døra. En gang til. Der ja! Haha! Fantastisk, ja. Fantastisk. Og så back off, back off, back off, back off. Og let's go! Det var kanskje ikke så lurt det. Det var kanskje ikke så veldig lurt det. Skal vi inn her? To browse internet. Ja, skal vi browse internet? Altså, skal vi begynne å spille en dinosaur game her, ass? Install software på computeren. Give Imane full access to the FIB. Gjør et eller annet. Vet ikke. Har faktisk ingen veldig satt på hva vi gjør. Trykker på et eller annet. For det her er selvfølgelig gjort før. Det her har vi trent på, folkens. Det er akkurat det her vi har trent på. Kan vi bruke granalunchen her? Går det fint? Hvis jeg bruker granatlunchen her, hva kommer til å skje da? Ja, det var... Ja, ok. Jeg skulle nesten tro det var egentlig litt verre, men det var jo ikke det. Kom hit da. Skal vi rakette da? Er det innenfor det, eller? Boo! Boo! En gang til. Å, hold den her. Gutta, hold den her. Hold den her, jeg vil ikke ha den. Ok. Der, ta den. Catch. Ah, sorry, det var min feil. Catch. Dere er dårlig, ass. Dere er forferdelig dårlig til å catche her i grannpå mine. Catch. Jeg har to sekunder nå, jeg har to granater igjen. Catch. Skuffende, ass. Hva med her igjen, da? Her gir dere 10, ok? Her gir dere 10. Dere skuffer meg. Ass.
Da får vi tatt ut dem. Og nå tror jeg faktisk det er et fyr. Nå tror jeg faktisk det er et sirkus uten like på tak her. Nå tror jeg seriøst det er et sirkus uten like på tak her. Og da er det bare egentlig bare å gjøre seg klar. Ok, vi hånda her, ja. Hvor er det lurt for meg å hoppe ut den da? Hvor er det lurt for meg å hoppe ut den? Nå skjønner jeg å kjenne dem en gang, vet du. Ja da, ja da. Forstår dere etter meg, vet du. Jeg forstår det. Beklager. Beklager, beklager, beklager. Sånn kan ikke jeg la akkurat for å gjøre. Åh, ikke mot meg, ikke mot meg, ikke mot meg, ikke mot meg, ikke mot meg. Ikke krasj mot meg. Hopp ut her, tror jeg. Og så bare gjør jeg sånn som det her. Let's go. Let's freaking go. Dette er så latterlig enkelt. Stjerne harddrawing på toppen her, og så bare hopper jeg rett ut her. Hopper jeg rett ut. Jeg er litt huske om dette er lurt. Jeg tror ikke det er lurt. Jeg tror ikke det er lurt. Nei, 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 det er ikke lurt. Det er ikke lurt. Åh, det er ikke lurt, det er ikke lurt. Men vi har overlevd. Vi har overlevd. Veldig, veldig bra. Og så kan vi ta oss og prøve å komme oss inn. Prøve å komme oss inn tilbake igjen. Det var nesten rett tilbake, det. Fantastisk. Jeg er jo her med en gang. Jeg er jo her. Jeg flyr jo hele veien tilbake, jo. Hva mener du? Så enkelt. Dope. Da har vi faktisk klart det. Da har vi klart absolutt alle sammen, og det var i alle fall starten på dette her, hele kontraktet her, hele greien her. Så det er da Dr. Dre som er da liksom den første VIP-kontrakten som vi har da, som også ganske nice. Som er ganske så vett egentlig. Vi har fortsatt ikke generert noe da, og det er ganske sjokkende. Jeg skulle ønske jeg kunne generert noe til Wall-siffen her nå, men det regner med i alle fall kommer. Så skal vi se om det er noe fortsettelse. Ja, ok, vi må fortsette. Vi må fortsette. Så det er faktisk veldig greit. Det er faktisk veldig greit. Nå får vi også litt mer penger egentlig for å gjøre andre greier også. 54 000 for den der. Det begynner å sakke en god del cash altså allerede. Og det tar sånn 15 minutter til rundt 20 minutter å gjøre det her. Så det er ganske nice. Så da vil jeg si tusen takk for å se videoen her. Hvis du likte den, så tar gjerne å legge en stor tommel opp på videoen. Gjerne legge en kommentar under i kommentarfeltet på hva du ønsker å se videre på kanalen. Og så får du selvfølgelig ta og abonner hvis du allerede ikke har gjort det. Så får du ha en fantastisk fin jul videre. Jeg håper du koser deg utrolig masse. Så snakkes vi veldig, veldig snart igjen med en ny video. Ok, koser deg da. Ha det godt.